Kapittel 7, sentrale sannsynlighetsfordelinger. Og det her er et kjempestort kapittel, og vi skal nesten bruke resten av tiden, ikke helt, men nesten på dette kapitlet. Det her dreier seg om, kapittel 7, det er egentlig vekta. Vi skal kun se på noen situasjoner som dreier seg om vekta her, og la meg starte med å gi en oversikt, et virkelig et verdensbilde, et astronombilde vil jeg nesten si. Og vi kan skrive ned følgende ting på side 187 som ikke står i kompendiet. Det er bare en veldig enkel oversikt. Og det er tre punkt jeg skal skrive. Så dere har sikkert plass her, tror jeg. Her nede har dere plass. Og litt opp her oppe, men det er tre punkt. Og dere kan sannsynligvis... Hvis du har punkt 1 her oppe da, for eksempel, så har dere punkt 2 og 3 her nede, så har dere god plass. Så da skal jeg bare se en liten oversikt. Det er punkt 1. Oversikt. Hele. Mat 110. Og punkt 1, det dreier seg om kapittel 1, og det dreier seg om observasjoner. Observasjoner. Og når vi hadde observasjoner, så kunne vi for eksempel regne ut gjennomsnittet, som var dette her. Det var reindyrke observasjoner, for eksempel gjennomsnittshøyden i klassen her, eller gjennomsnittsalder. Da var liksom den statistiske størrelsen vår, om du vil, eller objektet vårt, som vi også har kalt det, det er altså reindyrka observasjoner. Det er punkt 1. Når dere skriver punkt 1, så får dere kanskje også plass til punkt 2 her, og hvis dere ikke gjør det, så har dere plass her nede på punkt 2. Punkt 2. Hva er det for noe, tror dere? Det vi gjorde i kapittel 3. Hva slags type objekter var det vi så på? Eller type... Ja, objekter er det kanskje riktig å si, vet ikke. Hva slags type stokastiske størrelser var det vi så på i neste omgang? I kapittel 3, blant annet. Det var AA og BA, og dem kalte vi... Begivenheter, ja. Riktig, helt rett. Begivenheter, for eksempel A og B og så videre. Og da kan jeg bare sette opp et eksempel på en setning. Det var mange læresetninger, tvillingssetninger og addisjonssetninger og Bayes lov og alt mulig rart. Men la meg bare ta et kort eksempel, som var P av A og B. Var lik P av A gitt B gange P av B. Det var bare et av mange eksempel på formler som vi hadde i forbindelse med begivenheter. Og det er en mengde lære. Så vi kan skrive under her om det er i. Mengde lære. Og da hadde vi Venn-diagram, husker vi. Overlappe eller ikke overlappe. Disjunkt eller ikke disjunkt. Oppsplitting av utfallsrom. Tvillingssetninger, Bayes lov. Generelle og spesielle addisjonssetninger. Generelle og spesielle addisjonssetninger. Og pluss var et eller annet, og minus var et eller annet. Tre. Hva slags statistiske størrelser er det vi nå har sett på de siste par kapitlene? Stokastiske variabler. Så det er stokkvar. Og det var typisk da for eksempel x og y og så videre. Kalte vi dem. Det er en annen business. Og det vi for eksempel hadde da, det var... Forventning av en stokastisk variabel, det er jo det her, xi gange p av x lik xi.
Det vi har her, det er vekta til en stokastisk variabel. For det er en stokastisk variabel, den kan ha flere mulige verdier. En stokastisk variabel kan ha flere mulige verdier. For eksempel x er prisen på Statoil-aksjer. Og Statoil-aksjen, la oss si bare vi diskretiserer for å gjøre det enkelt da, at den kan være 70 kroner, 100 kroner eller 130 kroner. Det er de mulige verdiene, hvis vi forenkler verden litt, mulige verdiene til Statoil sine aksjer. Litt avhengig om oljeprisen går opp eller ned, for eksempel. Jo, men hver enkelt av de tre mulige verdiene som X kan ha, 70 kroner, 100 kroner eller 130 kroner, det har en viss vekt, det har en viss sannsynlighet. Og det er det dette her er, en sannsynlighetsfordeling. P av x lik x er lik vekt. Det er det som er vekta, p-en. Så hvis du har full vekt, og vi kan si det, så er det 1. Og hvis du ikke har vekt i det hele tatt, eller ikke vekt i det hele tatt, så er det 0. For eksempel, oppgaver på eksamen kan vektes. Med stor vekt eller liten vekt. Og en vekt, altså sannsynlighet, det er et tall mellom 0 og 1. Det kan ikke være større enn 1, og det kan heller ikke være negativt. Men det kan være 0. Det er fullt mulig. Og så er det egentlig to hovedmåter å finne vekta på. La meg gjenta det jeg sa der. Det er to hovedmåter, det er flere måter da, men to hovedmåter å finne vekta på. To hovedmåter å finne vekten p av x lik x i da. Eller todimensjonale kan selvfølgelig være. Å finne vekten på. Det er metode A og metode B, for det mener jeg altså 3A og 3B. På hvilken måte har vi funnet vekta fram til nå? Jo, fram til nå så har vi funnet vekta ved hjelp av en tabell. Og det egentlig betyr at da vi, det er erfaringsbasert, altså erfaring. Erfaring viser at tufte IL har så og så stor sannsynlighet for å score 0 mål, 1 mål, 2 mål, 3 år. Det er basert på erfaring. De tre siste elendige sesongene til Tufte viser at de skårer så mye eller så lite mål. Så da har vi bare en tabell. Men nå, i kapittel 7, skal vi gjøre en helt annen business. Da skal vi oppgi en vekta. Altså, tabellen er, altså vekta er i tabellform. Men vi skal oppgi vekta på følgende måte. Vekta er gitt ved matematiske uttrykk. Og det er en helt annen business enn det vi har gjort nå, frem til nå. Så av de tre typene observasjoner vi har nå, så skal vi i resten av kapitlet, hele kapittel 7, som er nesten resten av kurset, se på 3B. Vi skal nå være i nesten hele resten av kurset, så skal vi befinne oss i 3B-delen av verden. Vi skal være her.
Der skal vi leve vårt liv nå, de neste månedene. I 3B. Slik at det hele dreier seg om, det er vekt. Uansett hva vi skal regne ut, så er det sannsynlighet for ting. Altså, da er det vekt av ting. Og med ting mener jeg da statistiske størrelser som varian, standardavvik, og eller sannsynligheter, og så videre. Men det er altså vekting av stokastiske variabler. Og det skal vi nå se på matematiske uttrykk, så la oss starte med det første, som står på side 188, så hvis alle slår opp på side 188, så skal vi se på den binomiske fordelingen, og den går vi rett på sak her, altså, for den er ekstremt viktig, og den kommer til å være en gjenganger i majoriteten av det kapitlet her. Binomisk fordeling. Side 188 i kompendiet. Binomisk fordeling. En binomisk forsøksserie er assosiert ved følgende karakteristiske punkt, og det her ble faktisk gitt på en eksamen et år, og si hvilke fire punkt er det som karakteriserer en binomisk forsøksserie. Så allerede nå så er det her eksamensrelevant. Så hvis vi ser øverst der, binomisk, forsøksserie. Det er fire punkt. Punkt 1. To mulige utfall. Det er S og F. Altså suksess og fiasko. Så enkelt er det. Suksess eller fiasko. Skal vi se på noen eksempel på det, slik at det ikke blir alt for teoretisk etter hvert. Og sannsynligheten for suksess, og det bruker vi ofte bare å kalle sånn da, P av S, det kaller vi bare lille p. For du ser at dette er store p, er bare like lille p. Altså dette er på en måte sannsynligheten, og dette er verdien av sannsynligheten. Altså små bokstaver er ofte assosiert med en verdi. Så sannsynligheten for suksess er p, og hvis sannsynligheten for suksess er P, hva er da sannsynligheten for failure, som det heter på engelsk? Fiasko, failure, hva blir da sannsynligheten for det? Hvis sannsynligheten for suksess er P, hva blir da sannsynligheten for fiasko? Ja? 1 minus P, ja. Det er rett. Og hvilken setning brukte vi nå? Hva er sannsynligheten for suksess pluss sannsynligheten for fiasko? Hva er det? Det er 1, ja. Og hvilken setning er det? Komplementsetninga. Helt rett. Så hvis denne her er P, hvis denne er P, så blir det P pluss P av fiasko er lik 1. Right? Og så bare tar jeg karen her over. Så blir da P av fiasko 1 minus P. Rett. Veldig uskyldig setning her, som står på side 188. Men ja, ok, det er faktisk litt feil jeg sa på punkt 2 her. For jeg formulerte det på en litt annerledes måte. Ok. La meg viske vekk det slik at de følger notatene. Jeg var litt for rask. Beklager, men vi kommer til det punktet der. Vi antar at sannsynligheten for suksess er lik for alle forsøksseriene. Samme sannsynlighet P. Samme P
får alle en forsøk. Er noen som har gjort den der tufteoppgaven i oppgave 4, øving 4? Og i øving 4 så var det en tufte IL-oppgave. Og når vi så på en tufte IL, så skulle vi regne ut hvorfor kan ikke forrige deloppgave, så kan vi ikke bruke urnemodellen der. Den var sannsynlig for å score summen av antall mål over to kamper var 4. Det var den oppgaven. Så gjorde vi en oppgave der, eller var en deloppgave. Hvorfor kan ikke forrige deloppgave, altså oppgave G1, løses ved å bruke urnemodellen? Urnemodellen, det er jo at vi har en urne. Og det er kula med urnene. Hva forutsetter urnemodellen? At det er lik vekting, ja. At det er like stor sannsynlighet for å trekke den ene kula som den andre. Og at ingen kula er på en måte større enn den andre. Og at alle kulene er like. Så det er det urnemodellen forutsetter, at det er lik sannsynlighet. Og hvis det er lik sannsynlighet, da kan vi gjøre en ren telling. For da er det bare antall gunstige delt på antall mulige. Men det forutsetter at det er like kula. Antall gunstige på antall mulige, en tellesituasjon, må ha like kuler. Må ha like kuler, samme sannsynlighet. Her ser vi det er en sammenheng. Neste. Uavhengig forsøk. Det er et bra. Det er et bra antakelse, for når ting er uavhengig, det var det sterke antakelsen, ikke sant? Da var du verdensmester. Da kunne ting forenkle seg litt. Da kan vi splitte opp. Og når vi splitter opp ting, så betyr det at hvis vi gjør to forsøk, så er det bare å gange dem. Husk at vi hadde to uavhengige kamper, var det ikke det? Her med Tufte, så tror vi hadde... Her ser du uavhengige kamper. Og når det var uavhengige kamper, så skulle vi finne hva er sannsynligheten for at det skåres 4 mål i kamp nummer 7 og kamp nummer 24. Da var det bare å gange. 0,7 ganger 0,7, så blir det 0,49. Kjempebra antakelse. Så ser vi brygge opp noe til å gjøre noe med binomialkoeffisienten og situasjonen 1, 2 eller 3. Så da dette er situasjonen, da kalles det en binomisk forsøksserie. Det er ett punkt til her som jeg ikke har skrevet opp. Og jeg skal høre med dere hva dere syns. Det var det punktet her. Nei, der. At vi gjennomfører en forsøk, men jeg har ikke lyst til å ha med det punktet, for det har jeg egentlig skrevet her. Så jeg vil egentlig si at det er 3. Det er litt unødvendig, det er 4. synes jeg. Fordi at det står egentlig her. Fordi at vi har en forsøk, det står egentlig der nå, så jeg vil sette parentes rundt 4-eren her. Du får minst like rett om du dropper punkt 4. Forutsatt at du skriver at det er en forsøk her da på 2-eren. Men i dette tilfellet så har vi et binomisk forsøksserie. Og igjen da, så kan jeg da... skrive noe det jeg var litt rask med i sted. Suksess. Sannsynligheten for suksess. Det kaller jeg da bare lille p. Og det betyr failure. Det blir da sannsynligheten for failure blir da 1 minus p. Eksempel. Hva er sannsynligheten for suksess,
failure, suksess, failure. 5 forsøk. Nå skal vi være rå her altså, i forhold til det vi har gjort før. Vi vet at de er uavhengige. Vi vet at de har samme sannsynlighet. Og vi gjør 5 forsøk. Men dette er jo også, ikke sant? Det er jo samme som sannsynligheten for suksess og suksess og feilige og suksess og feilige. Så det er og er det forbundet med pluss eller gange? Gange. Og siden de er uavhengige, så trenger vi bare å gange hver enkelt av, og slippe å tenke på det betinget sannsynlighet-greia. For hvis det er kamper, da, hvis du taper en kamp, så er det feilere, og hvis det er suksess, så vinner du. Så hvis kampene er uavhengige, så om vi vinner eller taper neste kamp, det er uavhengig av om vi tappte eller vant forrige. Så vi trenger ikke å betinget sannsynlighet da. Men da blir det her bare P av S gange P av S gange P av failure gange P av S gange P av failure. Enig? For nå kan vi bare gange, for det her egentlig og. Men dette er lille p, og dette er lille p. Og dette er 1 minus p, failure. Og så er det p igjen, og så er det 1 minus p. Så kan vi skrive det her på en litt mer komprimert måte. For p gange p gange p, det er p i tredje. Og 1 minus p gange 1 minus p, det er 1 minus p oppe i de andre. 2 strek foran, 2 strek bak. Men la oss gå et steg til. Dette betyr jo at la oss si det her i fotballkampen da. Og S er seier og F er failure, altså tap. La oss si at vi ikke spiller 5 kamper, og så la oss si at det ikke går an uavgjort da. Så betyr det at vi har sannsynligheten for i løpet av en 5-kampersperiode ha 3 seier og 2 tap. 3 seier og 2 tap. Det er dette her. Men det her er sannsynligheten for at det skjer akkurat i denne rekkefølgen. Men la oss si at vi ikke bryr oss om rekkefølgen. Så da kan vi spørre spørsmålet, hvor mange kamper, hva er sannsynligheten for at vi har 3 seier og 2 tap? Over en 5-kampersperiode. Det her er det samme som P av. Ok, skal vi se hvor mange måter vi kan gjøre det her på? Det er seier, seier, failure, seier, failure. Eller. Hvor mange andre måter vi kan ha det? Vi kan starte med 2 tap. På rappen. Og så seier, seier, seier på de 3 testene. Seier, seier, seier. Eller? Skal vi se noe om vi greier å huske alle kombinasjonene her? Eller? Vi kan gå 3 seier på rappen. Seier, seier, seier. Og da har vi råa til 2 tap på slutten. Failure, failure. Eller? Og så kanskje vi starter med et tap og slutter med et tap. Men alt mellom er seier. Seier, seier, seier. Og så videre. Så hvis vi går da for eksempel på side 190, kan alle slå opp på side 190. Så ser vi det på 190 at det er faktisk 10 sånne muligheter hvis vi bare gjør tellingen skikkelig. Det er så mye arbeid at det er, jeg vet ikke om vi gjør det. Men hvis vi gjør alle disse her, så er det 10 måter. Det er 10 måter å få 3 seier og 2 tap på over en 5-kampersperiode. Og da spør jeg spørsmålet. Siden dette er samme sannsynlighet, så kan vi bruke urnemodellen.
Så forutsetningen for urnevernen OK. Så eneste som gjenstår situasjon 1, 2, 3 eller 4. Det med eller uten tilbakelegging? Det er med tilbakelegging, for det er sånn at hvis du har hatt et tap, så går det fortsatt an å ha tap neste kamp. Så tapalternativet der på en måte. Så det er faktisk med tilbakelegging. Det er det ene. Så det andre. Hva var andre spørsmålet? Rekkefølgen, ja, var det. Betyr rekkefølgen noe? Ja, vi er bare interessert i 3 seier og 2 tap. Det er det som er hovedpoenget vårt. Betyr rekkefølgen noe da? Nei, vi er bare interessert. Vi må på død og liv vinne 3 kamper og tape 2. For da holder vi oss i serien eller et eller annet sånt. Da slipper vi å rykke ned. Og vi gir blaffen i hvem vi får poengene med, bare vi får 3 seier. Så rekkefølgen betyr ikke noe. Så med tilbakelegging og rekkefølgen betyr ikke noe. Hvilken situasjon er det? 1, 2 eller 3? 4 ble satt. Jeg tror det var ironisk. For at situasjon 4... Kan vi se. Ja, ok, skal vi se. Da tar vi og sjekker det. Side... Ja, og det på side... Side... 90. Ok. Ja, du har rett da, for det gikk så feil da, har vi kanskje uten tilbakelegging. Ja, skal vi se hvorfor det blir det, bare tenk om hvorfor det blir det. Du har rett i det faktisk. Ja, det er argumentet. Det er argumentet. Bra poeng. Bra at du er våken. Dette er argumentet. Hvis vi ser på side 190, hver sekvens kan bare velge en gang. Altså, hvis de har valgt denne sekvensen, så kan de bare velge denne rekkefølgen en gang. Derfor er det uten tilbakelegging. For hvis de først hadde valgt SSF, hvis de valgte denne rekkefølgen, da kan de ikke bruke denne rekkefølgen flere ganger. Derfor er det uten tilbakelegging. Bra, du følger med på bakhåndsbrekket, det er helt supert. Og derfor så blir det sånn som, da blir det uten tilbakelegging, og så blir det også at rekkefølgen ikke betyr noe, og når rekkefølgen ikke betyr noe, og uten, da er vi der. Og da skrev vi også opp på Facebook, jeg hadde laget en plakat på dette her, hadde ikke det, den der. At når vi har situasjon 4, hvilken formel er det vi skal bruke da? Da er det binomialkoeffisienten. Så vi har altså, nå tar det bare manuelt da. Vi tar det bare 10, for vi har 10 sånne. Skal vi se. Gjør det litt skikkeligere. Eller, er det pluss eller gange? Det er pluss, ja. Så dette her, det blir bare en pluss. Og dette blir en pluss, og dette blir en pluss, og så videre. Så dette her, det blir P av. Og så er det uavhengighet, og da slipper vi det der, vi kan bruke addisjonssetninga, og da slipper vi å ha det der trekket fra det ekstra leddet på grunn av overlapp. For hvis de er uavhengige, så er de også disjunkt. Det betyr at hvis de er uavhengige, som er det sterke kravet, da overlapper de ikke. Og da slipper vi å trekke fra den dobbelttellingen som addisjonssetningen hadde. Så da blir det bare P av SSFSF pluss P av FFSSS pluss P av og så videre. Alle 10. For da blir den plussen der. Og plussen der, og så videre, og pluss videre.
Men så spør jeg spørsmålet, hva er sannsynligheten for det der? At det skjer akkurat i den rekkefølgen? Jo, det er jo dette. Det fant vi jo ut var p i tredje gange 1 minus p i andre. Hva er sannsynligheten for at dette skjer? Det samme, ja. Altså p i tredje gange 1 minus p i andre. Og sannsynligheten for at dette skjer? Det samme. Med andre ord, det vi får her nå, det er 10 gange p. Skal vi se om vi får plass da. Jeg tror vi skal spandere på med. For jeg er ikke så veldig økonomisk med tavleplassen her på nytt. Så det det her er, det er 10 stykker gange p i andre, i tredje mener jeg, gange 1 minus p i andre. Fordi at vi har telt antall kombinasjoner. Men jeg tror jeg har lyst til å gjøre det her på en litt annerledes måte. Hvor mange kamper skal vi spille totalt her nå? Hvor mange kamper skal vi spille totalt? 5, ja. Og hvor mange suksesser skal vi ha? Altså hvor mange trekkinger skal vi ha i urna vår? Hvor mange seire skal vi ha? 3. Så den tieren her, hvis vi skriver den tieren her som 5-3, kan alle sammen ta opp kalkulatoren sin og regne ut 5-3 på kalkulatoren og gi meg et tall. 10. Noen som er veldig rask her, ja. Regne ut alle sammen 5-3 på binomialkoeffisienten, for vi vet at dette er situasjon 3. Så da er den koeffisienten vi har brukt. Hva får dere? 5-3? Dere får 10, ja. Så det betyr at den her, som vi gjorde bare i manuell telling nå, det er jo det samme som binomialkoeffisienten. Gange p i tredje, 1 minus p i andre. Med andre ord, dersom vi har disse tre parentes 4 forutsetningene, samme sannsynlighet, må vi tenke urne med en gang. To mulige utfall, for det enkelt, en svart kule eller hvit kule, og uavhengig, perfekt for urne, for vi hadde jo ingen koblinger i urne kapittel 3. Ingen koblinger, altså uavhengig. Så fant vi ut at sannsynligheten for 3 seire og 2 tap, det er da gange 10, altså antall mulige måter å få resultatet på, gange sannsynligheten for at vi får ett gitt resultat. For eksempel SSFSF. Så det er bare 10 sånne. Og det vi egentlig gjør behind the scenes her, det som foregår bak scenen, det er faktisk, eller altså, det er addisjonssetninger vi bruker. Og her er det seier og failure og seier og. Ja, men det er jo multiplikasjonssetninger, for det er bare ganging. Seier. PPP. Så det som foregår behind the scenes her, det er faktisk både kombinatorikk, situasjon 3, binomialkoeffisient, multiplikasjonssetning, addisjonssetning i en puff og en smell i en salig blanding. Det gir dette resultatet. Og det munner ut i det vi kaller binomisk, skal vi slå opp på side 192, binomisk fordeling. Så hvis vi slår opp på binomisk fordeling,
så ser vi på side 192 at dette her sannsynlighetsfordelingen for binomisk fordeling. Det sier noe om, det vektingen vi sier noe om. Og hva var det vi sa I oversikten fra forrige time som I viska ut? 3B, hva det dreier seg om? Situasjon 3B. Se I notatene deres hvis dere glemte. 3B, hva dreier det seg om? 3B. Rekk opp hånda. Det dreier seg om. Ja, det betyr det helt riktig som du sa, og det hun sa det at det stokastiske variabler det dreier seg om, som gitt ved matematiske uttrykk. Ja, men det dette her det at dette her ikke en tabell. Dette et matematisk uttrykk, det. Så vektinga som inngår I for eksempel sannsynlighet og varians og kovarians og alle mulige rare størrelser, kan enten gis ved en tabell, da det folk greit, da bare setter vi inn og kjører på. Eller det kan være gitt med matematiske uttrykk. Og hvis vi har en situasjon som beskrives av dette her, da kan vi bare glemme tabell. Da kan vi heller bruke dette uttrykket. Og la meg bare se en liten ting her nå. Se på forutsetningene for binomisk formel. Jo, det samme sannsynlighet, og allerede her så lukter det urnemodell allerede. Og så I tillegg så slenger vi på uavhengighet. Da lukter det I hvert fall urnemodell. Og når vi sier to mulige utfall, så det bare en forenklet versjon av en urne. For dette urne kan jo ha fryktelig mange kuler, med alle mulige farger. Men her har vi egentlig en urne bare med to kuler. Svarte og hvite. Så dette her egentlig bare et forenklet spesialtilfelle av urna, nemlig når vi har en stor urne med fryktelig mange kuler, men det bare to sorter kuler. Svart og hvit. Success or failure. Og siden dette her da blir situasjon 3, sånn som vi sa, ja, siden dette situasjon 3, og at det da biominalkoeffisienten som står foran her, det ikke så urimelig. Og når vi I tillegg kaller fordelingen for binomisk, da ser vi liksom at navnet har en god motivasjon. La oss bare se på en liten ting. Her en notasjon som jeg lyst til at dere skal bli kjent med. Dere ser her at det står x, også at bølge, det betyr at x-en, en stor x, hva det for noe? Hvilken type objekt store bokstaver? Ja, helt riktig, stokastiske variabler. Men når den bølge, altså går som en bølge bind np, så betyr det at vekta tilhører den x-en. Altså vekta vekt til x. Vekta tilhørende den x-en der. Altså p-en gitt ved dette matematiske uttrykket. Så når jeg sier at en stokastisk variabel går som bølge etter en lurer og I dette tilfellet bind np, så mener jeg at den tilhørende vekta assosiert med den stokastiske variabelen gitt ved det matematiske uttrykket, og ikke en tabell. Hvorfor tror dere jeg har kalt dette NP? Bind NP, hvorfor det? Se på det matematiske uttrykket her. Hvorfor har jeg kalt det bind NP? Hvor mange parametre må jeg ha for å spesifisere det matematiske uttrykket der, for å faktisk regne ut et tall til slutt.
Hvor mange parametre trenger jeg da? To, ja. Og hva det jeg trenger? Jeg trenger hvor mange forsøk jeg skal gjøre. Og så trenger jeg sannsynligheten for suksess. Ja, hvorfor trenger jeg ikke sannsynligheten for failure da? Burde ikke egentlig ha tre da? Sannsynligheten for suksess, antall forsøk og sannsynligheten for failure. Hvorfor trenger jeg ikke sannsynligheten for failure? Yes, for dette er bare en minus. Så det her er suksessen for, nei, er sannsynligheten for suksess, og en minus blir sannsynligheten for failure. Så innebygd her ligger jammen med komplementsetninger. Det ligger innebygd i det matematiske uttrykket der. Så hvis dere vil, så kan dere ta en pil på side 192. Kan dere ta en pil og skrive komplementsetning der, om dere vil. Skal vi se om vi får plass til det. Skriv dere sånn. Der. Komplementsetning. I tillegg så har vi brukt addisjon og multiplikasjon og uavhengighet veldig mye. Så her er det som foregår bak scenen. Så alt det som foregår bak scenen til den definisjonen her, selv om det er en definisjon, så ser vi motivasjonen til å gjøre det vi gjør. For gitt at vi har det her, at vi med en binomisk forsøksserie, så mener vi dette. Jo, men da kan vi jo bruke alle setningene vi har lært av, for det er jo bare spesialtilfellet av addisjonssetninger, og det er spesialtilfellet av multiplikasjonssetninger, den forenklede versjonen av dem. Og i tillegg så bruker vi komplement, så det er fryktelig mye som foregår bak scenen her. Så kan du spørre, ja, igjen så er et godt spørsmål, hva er vitsen, finnes det noen fornuftige ting vi kan bruke det her til? Og la oss se bare et eksempel på side 197, hvis alle slår opp der. På side 197. Vi gjør et tilfeldig utvalg, la oss si at dere er revisorer av 150 bilag i revisjon. De tilfeldige utvalgene på 150 er slik at sannsynligheten for at vi får fintak i et bilag med feil er 2%. Så hvis vi har en kjempestor, stor basseng omtrent, altså med kjempemange bilag, digert på svømmebasseng, så er det 2% sannsynlighet at hvis vi trekker et tilfeldig bilag fra det bassenget, så er det 2% sannsynlighet for at det er et bilag som har feil. La meg se. Hvordan situasjon er det? Er det to mulige utfall? Enten så har du feil, eller så har du ikke feil. Vi teller ikke antall feil da. Det er bare enten så har du feil eller ikke. Ja. Og her da? Samme sannsynlighet for alle sammen. Ja, det var 2% for hele gjengen. Bra. Uavhengig? Ja, det var det vi antok. At, vet ikke om det står her faktisk da. Men det er det som du burde kanskje satt på en litt bedre måte. At det er uavhengig. At om vi finner feil i ett bilag, så påvirker ikke det sannsynlighet for å finne feil i neste trekk. Ja, men da er det akkurat det det dreier seg om da. Og da kan vi regne ut hva er sannsynligheten for at vi for at ingen av de 150 bilagene har feil. Hvis hele bassenget er feilfritt. Kan vi regne ut på det? Ja, vi har ikke noen tabell her ved for det. Men vi har et matematisk uttrykk. 3B. 3B. Da går vi inn på 112, for vi skal være på 112 nå for å gjøre øvingene, og I og Leander blir der sammen med dere, så bli gjerne med.